Hvilken brev det du driver å sende ut om da? Ja, nei da, det jo... Ringsaker kommune har jo, har jo besluttet en ny henteordning. Ja, du ble populær der. For sine innbyggere. Ja, så det jo vi som, som satt til å gjennomføre endringen da. Ja, håndjevern. Ja, ja. Du ler du? Ja, det litt av et brev å signere. Det har jo poppet opp på Facebook. Sånne folk har rettatt bilder av seg der. Ja. Hva har skjedd? Det kan jeg jo si at det brevet vi sendte ut da, det sto jo ikke der at det vedlegget var veiledende. Nei. Ikke sant? Så det jo en av de tingene som vi oppdaget fort i dag når vi begynte å se litt på dette her igjen, at det hadde vært bra hvis det hadde stått i det brevet at det faktisk var veiledende, at det ikke sånt vi kommer til nå å løpe rundt med målbånd, og at alle veier må være 4 meter, og at ja, snuplassen må være sånn og sånn. Altså, poenget jo at hvis det går greit å kjøre på veien, og det går greit å snu, så kommer vi til å fortsette å kjøre. Tre, to, en. Velkommen til Nordpodden, Grete Olsby. Tusen takk. Og du jobber da i Sirkula? Jeg jobber i Sirkula, ja. Ja. Mm. Administrerende direktør, det så? Det riktig. Da får du skylda for alt, da. Ja, jeg skal i hvert fall ta ansvar for det som skjer. Ja. Det ikke bare? Nei, det hører med til jobben. Det hører med til jobben? Ja. Lenge har du jobbet med det? Du, jeg har vært i Sirkula i 4 år omtrent. Det jo så lenge Sirkula har eksistert. Ja. Men før det så var det jo HIAS. Ja. Og tilsammen så har jeg vært 20 år i de to selskapene da. Ja, 20 år i avfallsbransjen blir det da. Ja, kan si, jeg begynte jo innen økonomi, eller på økonomisiden da, i HIAS. Ok. Så ble jeg renovasjonssjef etter en del år, og så da selskapet ble splittet da, så ble jeg administrerende i Sirkula. Vil jeg da si at du da utdannet som tallknekker? Jeg utdannet økonom, ja. Økonom. Mm. Så har du jobbet med type regnskap, eller hva begynte det hele med? Jeg jobbet mye med økonomistyring og investeringsanalyse. Det egentlig det som var det jeg utdannet meg til. Da. Investeringsanalyse hørtes veldig tørt ja. Ut. Eller det spennende? Nei, jeg synes det var spennende. For eksempel mange ganger analysert når det lønner seg å skifte ut en bil, og det gjør det aldri. du finner aldri sweet spoten der? Nei. Nei. Der har jeg faktisk pratet med en som var sånn revisor og jobbet for større selskap og drev kalkulerte ting. Mm. Og de tre liksom kom frem til en sånn der, da la de inn alle faktorer, sånn trivselsfaktorer, vedlikehold, service, sånne ting. Mm. Og han pratet som at en type sånn en anleggsmaskin da, mm. Hvis du hadde en sunn økonomi, så var det liksom 3 år og 2 måneder, så begynte liksom det regnskapet å lukte litt at det kan lønne seg bytte ut. Da. Ja. Men da tror jeg du liksom puttet inn sånn type sykefravær og alt. Liksom, sånn der, det må nok til det da, ja. Ja. Mm. Så egentlig bil lønner seg å kjøre til den ikke går mer, sånn rent økonomisk. Da. Rent økonomisk. Konklusjonen på de analysene jeg har gjort på det i hvert fall. Ja, altså dem som kjørte rundt på firmabil var kjempeglad i det da. Ja. Du kjørte den til å bli resirkulert, rett og slett. Ja, det var ikke lenge før jeg begynte å interessere meg for den type bransje, men... Men hvordan gikk veien videre da? Altså, du var på en måte drev med økonomi og tall, mm. og nå driver du plutselig med å håndtere avfallet til alle bebyggere rundt oss her. Ja, altså jeg jobbet jo, jeg tror jeg var, skal jeg si at jeg var nesten 10 år i administrasjon da. Mm. Hadde ansvar for administrasjon i HIAS. Og så ble renovasjonssjefstillingen ledig, så hadde jeg lyst til å prøve meg på noe nytt. Så det var sånn jeg kom over på den siden da. Ja. Og da bare åpnet det seg opp en ny verden? Ja, på en måte så vil jeg jo si det. Altså ja. Fordi at det er jo ofte snakk om hvordan det å jobbe i stab, og hvordan det å jobbe i linje. Mm. Og det jeg jobbet med før jeg ble renovasjonssjef da, i HIAS, det var jo stabfunksjoner. Mm. Og etter at jeg begynte da, i linje, så er jeg jo helt enig med de som sier at det er jo linje det skjer. Det er der det skjer, ja. Ja, i hvert fall så er det veldig spennende da, å jobbe i
linjefunktion. Men altså, den stillingen du har nå, da, det som er litt fascinerende, altså i det han tar en sånn type stilling, så vil han seg selv litt vondt da. Altså, han, det er veldig gøy og det er veldig utfordrende, men samtidig så i de utfordringene der, så er det også mye lange dager og mye ting han skal huske på. Hva er det som på en måte motiverer deg til å ta en sånn stilling? Jeg tror det som har drevet meg sånn at jeg har hatt lyst til å ta en sånn utfordring, da, det er jo at jeg stadig ønsker utvikling, altså både at jeg gjør det selv også, men også i forhold til at jeg ser muligheter der jeg har lyst til å være med å påvirke, få ting til å skje, så det er nok det som er drivkraften da, også at jeg ikke er redd for å ta det ansvaret da, som det er å ha en sånn stilling. Ja, for det er sånn der, i sånne type stillinger da, så sånn som type jeg som driver meg selv og på en måte har medlem i Eka Kake da, så kan jeg på en måte ha kanskje, hvis jeg gjør ting riktig og har riktig vind, så kan jeg på en måte ha en stor sånn økonomisk vinst i andre enden, som kan være en motiverende faktor til å liksom gjøre det ekstra taket og ta den rollen. Men du må jo være litt sånn patriot da, når du gjør en sånn jobb som du gjør. Ja, det er drives jo mer av det å se muligheter og få til ting, tenker jeg. Sortering. Jeg hørte du prate litt der for et par uker siden, og da skjønte jeg fort at søppel er ikke søppel. Nei, det er noen som sier at det finnes ikke søppel mer. Nei. Alt er ressurser som skal tilbake i kretsløpet da, og være til nytte videre. Ja, på det nye anlegget deres nå så har dere på en måte virkelig gjort det ut i det ekstreme. Altså, dere er jo veldig nyskapende på det drivet der, veldig flott anlegg, må jeg si. Hva er visjonen? Så, du kan si at visjonen til Sirkula som selskap er jo vi gir alt avfall ny verdi. Ja. Og det er jo enten så er det en økonomisk verdi, eller så er det en verdi for miljø, eller helst begge deler. Ja. Og så er det jo noe som heter avfallshierarki. Det vil si at det er en prioritering da, av hvordan avfall skal behandles. Og i bunnen der er det deponi. Det skal man unngå. Altså den gode gang med graveren. Ja. Og så er det energiutnyttelse. Det er det som går til forbrenning. Og sånn som her på Hamar, eller i regionen her, så blir det til fjernvarme. Ja, på Eidsiva der på drøvningen. Ja. Veldig bra det også. Og så over der så kommer materialgjenvinning. Det betyr at det er veldig mye av det vi driver med på gjenvinningsstasjonene. Altså du legger treverk i treverkskonteiner, at du legger metall i en metallkonteiner. Metallet går til, sånn som det er her nå, så går det til stensli. Stensli sørger for at det blir brukt inn i nye produkter som det skal være metall i. Og så over materialgjenvinningen så kommer ombruk, eller det å hindre at avfall oppstår. Ja. Og målsettingene tidligere, det har gått på at man skal ha mest mulig til gjenvinning, det vil si enten materialgjenvinning eller energiutnyttelse. Mens nå løftes de målsettingene, og da snakker jeg sånn i europeisk sammenheng, som også blir nasjonal politikk, at det skal løftes til ombruk, det at avfall ikke skal oppstå, og materialgjenvinning. Så det er det som er målet fremover nå. Ja. Men da slås mot noen store næringsgrupper, altså dem som produserer nye ting, er jo veldig gira på at ting skal kastes, og så skal vi kjøpe nytt. Det er jo, altså, verden har jo gått dit hen, enn at en telefon skal liksom ikke fungere mer enn så mange år, og så skal vi bytte på en måte. Og vi forbrukere har blitt kanskje glad i å liksom skal ha siste nytt da. Skal ikke ha gårdagens nyheter. Trender, ja. Trender. Altså, så du mener at trenda er i ferd med å forandre seg litt forhold til det med gjenbruk eller ombruk? Ja, altså, mye av grunnen til at vi driver med det vi gjør da, det er jo fordi at det er begrenset med ressurser i verden. Så vi kan jo ikke fortsette å bruke naturressursene da, i det tempo som vi gjør nå.
Og jeg tror at den forståelsen også begynner å komme hos folk flest, som man kan kalle det. Sånn at vi begynner å forstå at vi må ta vare på ting. Og da tenker jeg at kanskje trenden i forhold til at du faktisk kjøper noe som har litt bedre kvalitet, noe som lar seg reparere, at du tar litt mer vare på ting, og at bruk og kast blir ikke så populært hvis du vet at det kan føre til at du bruker opp de ressursene som er på jorda. Og det er litt det vi kanskje ser nå, at vi er inne i noe som ser ut som en at trendene snur da. Det tror jeg er en veldig sånn riktig ting å tenke over, for jeg har pratet med noen andre som får ut med det på en måte miljø og sånne ting, og klimahysteri og hele den biten der, men kanskje den største klimautfordringen vi har i verden er jo at nå har vi vært veldig sånn privilegiert her i Norge og Europa rundt, ikke sant? Vi kan på en måte fråtse og kjøpe en ny hodepute en gang i år hvis vi ønsker det, men nå er det mange utviklingsland som kommer etter og begynner å få en økonomi, og så begynner dem å heve levestandarden dem også. Og vi har et totalt energiforbruk, om det er energiforbruk for å lage eksklusiv mat, eller om det er møbler, eller hva det er. Og ved et eller annet tidspunkt så kommer vi til å taxe over dette i jorda. Vi kan jo ikke. Det blir bare mer og mer mennesker. Det er begrenset mange, mange stoler vi kan lage for å så kaste dem etter et år, på en måte. Så det er jo en spennende tanke, å begynne der. Så når du begynte å spørre om det nye anlegget da, på Gårdåsholmen, så er det på en måte det som er det nye på det anlegget tar inn over seg. At vi tenker at det som kommer inn som avfall, da, som vi kan løfte helt øverst i avfallshierarkiet, det skal vi prøve å få løftet. Sånn at enten at du går rett ut igjen til bruk om igjen, eller at det kan repareres, eller det kan pusses opp, eller noe sånt. Da. Ja. Få et nytt liv igjen. Har staten vært på banen der og gjort noen skatteletter rundt det faget der? Lagt litt til rette for at det skal lønne seg å bruke om igjen? Nei, du, det er... Det er problemet vi har gjort. Ja, nå kjenner jeg ble litt svarskyldig her. Ja, ja. Nei, altså, i sånne tilfeller, hvis du jobber ut imot det med å gjenvinne og skape miljø, med tanke på at hvis du kjøper en Tesla, så slipper du masse avgifter. Og etter en tidspunkt så burde det kanskje at det har vært en litt lettere på arbeidsgiveravgift eller et eller annet på dem som driver inn det faget. Da. Men det er faktisk mulig at det er det. Du kan si at når vi legger til rette for den type virksomhet, da, så er det ikke vi som tar siste ledder selv. Nei. Det er noen som kan det bedre enn oss. Da. Ja, ja, ja. Så derfor så har jeg egentlig ikke satt meg helt inn i hva slags rammebetingelser de, altså letning i rammebetingelser de eventuelt har. Da. Nei. Men det er i hvert fall en sunn ting å gjøre, tror jeg, og i hvert fall sørge for at det kan være en økonomi, at det kan være på en måte, at det kan bære seg selv. Da. Men det ringer en sånn bjell om noe, at det kan være noe rundt merverdiavgift eller noe sånt, noe som er gunstigere. Da. Men som sagt, så er jeg usikker på det. Ja. Av det avfallet som kommer inn hos dere da, på nye stasjon, er det null som blir gravd ned nå, eller er det fortsatt litt på det gale? Hvordan ligger du sånn prosentmessig på gjenvinning nå? Altså, vi har jo lenge, altså det er jo en avfallsplan i regionen her, som er på en måte bestillingen til oss. Da. Og der har det vært et mål, eller er et mål, da, om at vi skal ha mindre enn 20% restavfall. Mindre enn 20%? Ja, og vi har i regionen her, så har vi mindre enn 20% restavfall. Så, og det er veldig bra. Det er veldig bra i nasjonal sammenheng, det som man har fått til i regionen her. Da. Når du sier restavfall, det er det som da blir deponert? Nei, restavfall, det er det som enten blir deponert, eller som går i ommen på trehjørningen. Ja. Men jeg mener at andelen avfall som går til deponi av det som kommer inn fra husholdningene kan ligge rundt en 5%. Det må jo være en ganske bra forbedring. Ja, i forhold til sånn det var for en del år siden. På 70-tallet liksom. Ja. Men jeg tror på gjenvinningsstasjonene så har vi jo en konteiner som heter ikke brennbart.
det typisk ting som går til deponi. Okay, okay. For det jo ting som ikke lar seg gjenvinne, og som ikke brenner. Da. Hmm. Det kan gå til deponi. Sist jeg hørte du prate litt, så var du litt på det at veien dere gikk nå var på en måte en vei som ble skapt litt mens den gikk inn, og kanskje ikke ting var kanskje optimalt, eller altså ikke var lønnsomt per nå i dag, men så at du var litt på det at vi må begynne et sted, mm. og så må vi begynne å jobbe fremover. Og det bet jeg meg litt merke til, hvilken tanker har du rundt den biten der? For det, jeg kan jo komme inn og si, ja, men dette er jo galskap, her bruker du for mye timer på ditt og datt, eller altså, mm. dette bærer seg ikke. Mm. Men for dere så er det like mye det å starte en prosess. Mm. Altså, grunnen til at jeg har begynt å snakke litt om det, det er jo at i det året som har vært nå, så har det vært litt fokus på plast. Mhm. Jeg ser i hvert fall for meg et sånt bilde fra Dagens Næringsliv med masse blå sekker med plast, og så står det at hvis folk hadde visst hvor lite som gikk til gjenvinning, så hadde de ikke giddet å sortere eller noe sånt, stod det på den forsiden. Og plast er et sånt typisk eksempel da, hvor kanskje 40% da, av det som faktisk blir eller det som blir utsortert, faktisk går til materialgjenvinning. Ja. Så går kanskje resten til energiutnyttelse. Hvorfor får den ikke sortert mer? Nei, det er for noen, altså plast er jo veldig mange forskjellige typer. Ja. Altså, så noe av det skyldes rett og slett at det ikke er sorteringsteknologi. Altså, det som finnes av sorteringsmaskiner da, klarer ikke å lese enkelte farver for eksempel. Okay. Så svart er et problem. Den gode svarte søppelsekken, den er vanskelig å lese? Ja. Og hvis du har lagt merke til sånn kylling som er i sånne brett, så var det veldig mye svart før. Ja, i den greia ja, under. Ja. Og veldig mye av det har blitt gjennomsiktig nå. Og det er et eksempel på sånn jobbing som skjer i emballasjebransjen da, for at ting skal kunne gjenvinnes. Så de maskinen skal sortere, så det er maskinen som fysisk går inn og sorterer ut ja, plasttyper? Mm, altså det sorteres med farvegjenkjenning for eksempel. Altså det er mange forskjellige prosesser inn i en sånn anlegg. Men i hvert fall så er noe av problemet da, at ikke teknologien foreløpig er god nok til å skille på alle de forskjellige typene ja. Som finnes, og derfor er det noe da, som ikke kan gå til materialgjenvinning, fordi at det rett og slett ikke finnes teknologi. Men det som i hvert fall jeg tenker, det er at hvis ingen sorterer ut, så blir det jo heller ikke noe teknologi. Så det er litt sånn høna og egg tankegang. Ja. Og for å fortsette å bruke plast som et eksempel, så er jo det en av de typene avfall som er plukket ut også på europeisk basis, at skal sorteres ut. Ja. Så, men det er i hvert fall den her med høna og egget. Altså, du må begynne å stå. Du må på en måte tørre å gjøre, eller i det tilfellet sortere ut plasten for at noen skal få noe plast å jobbe med for å kunne lage den teknologien som skal til. Mm. Så det var litt det jeg tenkte på den gangen. Mm. Men de 40% av sånn røffelig da, som da på en måte blir sortert ut til gjenvinning, la oss si det blir presset i bunter eller hvordan det blir, hvor er det den plasten går en videre da? Per nå så går det til Tyskland fra oss da. Ja. Og tidvis så går det til Sverige og dette her, det varierer litt da. Og da går det inn i fabrikker som da resirkulerer og bruker det til plast igjen? Ja. Ja, for der hørte jeg en sånn skrekkhistorie for noen år siden, at om dere samlet plast eller noe i Stavanger, og så i området der, og så ble det bunta sammen, så ble det kjørt ned til Tyskland, og så ble det brent opp en forbrenning sånn der. Mm. Ja, og det, jeg håper å si, om den historien er helt sann eller ikke, det vet ikke jeg. Nei. Men det er jo sannsynlig at en del av det ble brent, i hvert fall nettopp av de årsakene som jeg sa i sted. Da. Ja, at det ikke var ferdig sortert, sånn at de kunne benytte det. Da. Ja, for eksempel. Så, men det skal jo ikke gå rett til forbrenning så lenge man tar det ut til materialgjenvinning. Så det er mer snakk om hvor stor andel av det som faktisk lar seg gjenvinne. Men i Norge så har vi ingen som driver med gjenvinning av plast ennå. Nei, men det er noen plastfabrikker på trappene nå, har jeg lest. Så ja. Det kommer nok.
Ja, for det måtte vært kjempebra hvis vi kunne på en måte fått den næringskilden her inn i Norge også, at vi kunne på en måte gjenbruke det vi bruker selv her i Norge. Da. Absolutt. I stedet for å transportere det langere ut. Og Men det er en industri, sånn at det skal store volymer til før du klarer å lage lønnsomhet. Men det her, fra EU nå, så er det jo noe som heter sirkulærøkonomipakke. Ok. Det er retningsgivende også for det som den politikken som skal føres her i landet. Da. Altså for, hvis du går 10 år tilbake i tid, da, så drev vi med dette her på grunn av miljøet. Ja. Bare det. Mens nå er den sirkulære økonomipakka som er kommet fra EU, den er en blanding av økonomi og miljø. Ja. For det er også en tanke at man kan skape arbeidsplasser i Europa. Altså man kan beholde, og så kan man beholde de kritiske råvarene da, som finnes, for eksempel en mobiltelefon. Da. Ja. Fordi at ofte så, hvis du skal ha ut nye råvarer, så er det kanskje fra land som det kan være vanskelig å hente råvarer fra, eller det kan være manko. Så det å beholde de ressursene og så bygge industri i Europa basert på gjenvunne materialer, altså det er en politikk da, for Europa. Men det vil jo gjelde akkurat det samme her. Og jeg tenker at etter at det her har blitt mer politikk, mer kjent prinsipper da, i næringslivet i Norge og andre land i Europa, så vil jo også det føre til, tenker jeg, at flere vil ta tak i forskjellige forretningsideer som bygger på gjenvinning. Det har vi bevist igjen fra tidenes morgen, altså hvis det på en måte kan være en lukrativitet rundt det, ja, så blir jo oppfinnere. Altså da kommer dem som kommer med ideer. Ja, ja. Men da må du faktisk legge til rette for at det kan bli en økonomi rundt det. Ja. Så det er en ung bransje, det vi driver i, sånn sett. Selv om avfall er kjempegammelt, så er akkurat det med resirkulering og få tingen i kretsløp igjen, det er en ung bransje. Mm. Så det kommer til å skje veldig mye der. Og vi ser da at det kommer stadig nye planer nå om gjenvinningsindustri i Norge også. Men når du snakker avfall, nå har jeg på en måte et forhold til avfallet her. Her har vi ganske lite faktisk. Men hjemme også, så ser jeg at det blir litt løpet av uke. Men har du en måte å forklare meg på hvor mye avfall er det vi vipperturer oss? Altså, hvor mye avfall må dere håndtere i året? Altså i Sirkula da, som betjener Hamar, Løten, Ringsaker og Stange, så har vi ca. 50 000 tonn med avfall fra husholdninger på et år. 50 000 tonn, ja. Og en lastbil, jeg vet ikke, det kjører kanskje ikke så mange tonner, for det blir jo ikke så massivt, de får presset det, men det blir ganske mange lastbilturer. Det blir mange lastbilturer, ja, det gjør det. Ja, det blir mye, mye kubikk. Så jeg tror hver innbygger i Norge i 2018 da, hadde rundt 530 kilo med avfall per person. Per person? Ja. Oi, så ikke per familie? Nei. Da begynner det å bli ganske mye søppel i løpet av et år. Det er ganske mye. Ja, så hvis den får liksom sortert det litt ut og gravd ned litt mindre, så må du gjøre man på dynga. Ja, da, vi graver jo ned veldig lite. Da. Ja. Du kan si at det vi har mest på deponi nå, for vi har jo også deponi, det er jo type forurenset masser og sånn fra byggevirksomhet. Ja, ja. Fra leilighetsbygg, og så plutselig så er det en gammel bensestasjon der eller et eller annet. Også. Ja. Ja. Så det er det. Mer på deponi da. Ja, for der har det blitt en kjempeforskjell fra jeg var yngre i forhold til det når du skvetter på diesel på gravmaskinen og sånne ting. Nei, altså du får jo nesten nakkeskudd på anlegget nå hvis du ikke, du må jo ha sånn flis. Du må være klar, altså det har blitt mye, mye strengere. Ja. Før så var det liksom bytte olje på lastebiler, så lå de bare ut på grusen og så skrudde de, og så hadde de med en sånn skål under litt sånn. Så var det litt greit å ha litt olje der, for da støva det ikke så fælt, ikke sant? Men det er jo ikke akstabelt i helt tatt mer. Nei, og det er jo... Du kan bli anmeldt for det, kan du ikke? Jo, absolutt. Det er jo ulovlig, det er jo miljøkriminalitet. Så, og det er jo den andre siden av det vi driver med, da, for å si det på den måten. Det med å gjenvinne, det er jo fanesak, kan du si. Men det er jo også veldig viktig at vi tar ut det som faktisk er definert som farlig avfall. Ja. Og det skal jo ikke fortsette i kretsløpet. Nei, det skal vi få kontroll på. Ja, det skal ut, og det blir jo veldig ofte destruert.
Mm. Vi må jo innom nå når vi først her i dag. Det var, vi pratet sammen her 2-3 uker siden, ja. Og så hadde vi en poddate, mm. og så i mellomtiden så har du stelt i standen ditt da. Hva som brev er det du driver å sende ut om da? Ja, nei da, det er jo, Ringsaker kommune har jo besluttet en ny henteordning. Ja, du har vært populær der. For sine innbyggere. Ja, og så er det jo vi som, som er satt til å gjennomføre endringen da. Ja, håndhevern. Ja. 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 Du ler du. Ja, det er litt av et brev å signere. Det har jo poppet opp på Facebook, sånne folk har tatt bilder av sånn der. Ja. Hva har skjedd? Nei, altså, som sagt da, så har Ringsaker kommune, de har vedtatt en ny henteordning, og det går på at henteavstanden skal være 3 meter fra kjørebærvei i stedet for 30 meter som det har vært tidligere. Ja. Og det er det samme som de andre kommunene i regionen her har da. Ok, ja, så 3 meter er den vanlige? 3 meter er vanlige, ja. Og så, fra kjørbar vei, så da, men hvordan regnes dette hvis jeg har en garsplass når jeg diger og kjørbar? Altså, det går jo ikke en kjørbar vei i garsplassen da. Nei, du går ikke det, nei. Nei, jeg vet ikke. Nei, men altså, du kan se i utgangspunktet, så har vi jo renovasjonsbiler. Mm. De skal stoppe et eller annet sted, ja. Og det er 3 meter fra der den bilen stopper. Ja. Så hvis du har en vei til huset ditt mm. med god nok standard, mm. og at renovasjonsbilen kan få snudd på gårdsplassen din, ja. Så kan jo da beholderen stå 3 meter fra der bilen stopper. Ok, okay. Så på en måte hvis jeg har en vei som går sånn, da, så har jeg en diger gårdsplass, så kan den svinge inn på snu. Ja, det kan. Og så plukke opp det som står ja. Da, langs med låveveggen. Da. Ja. Men... Men da er det jo den der standarden på vegen folk ikke var helt enige i da. Ja, altså det kan jeg jo si at det brevet vi sendte ut da, mm. Det sto jo ikke der at det vedlegget var veiledende. Nei. Ikke sant? Så det er jo en av de tingene som vi oppdaget fort i dag når vi begynte å se litt på dette her igjen, at det hadde vært bra hvis det hadde stått i det brevet at det faktisk var veiledende, at det ikke er sånt vi kommer til nå å løpe rundt med målbånd, og at alle veier må være 4 meter, og at ja, snuplassen må være sånn og sånn. Altså, poenget er jo at hvis det går greit å kjøre på veien, og det går greit å snu, så kommer vi jo til å fortsette å kjøre. Så det er jo de stedene primært hvor vi stadig har problemer fordi at vi ikke kommer frem, eller fordi at vi kanskje kjører borti ting for det er for trangt å snu og sånn. Det er jo de stedene vi må gjøre noe med. Ja. Mm. Ja. Så det jeg egentlig er ute etter er på en måte hvis det er en krøttersti, og det er liksom fare for at jeg ramper ned på ting på tur inn, mm. så ønsker du ikke å ha det ansvaret. Da må det legges til rette sånn at du kan... en normal lastbilkusk klarer å kjøre inn og ut at, ja, du kan si at det, uten å velve. Da. Ja, ja, men det handler jo om sikkerhet. Altså, ja. Nå er det jo sånn at hvis du har førekort for å kjøre en renovasjonsbil, ja. Og andre typer store kjøretøy, da, ja. Så har du jo også ansvar for sikkerheten. Mm. Og det betyr at hvis en vei ikke... Hvis du sier at den veien her, den er ikke bra nok til å kjøre på, så mm. er det en plikt du har som sjåfør da, til å tenke på sikkerhet. Mm. Så de reglene som står på det vedlegget, da, mm. det er jo regler som er satt opp for å ivareta sikkerheten, da, enten om det er for sjåføren eller om det er for folk som ferdes i nærheten. Og vi skal jo unngå å kjøre av veien og så videre og så videre. Så, men det er ikke et sånn type frikort for at de ikke gidder å legge kjetting når det er glatt på en måte? Nei, altså nei. De skal legge kjetting når det er glatt, ja. Ja. Og så er det også i det som det stod litt om der ellers, det er jo andre type krav til kjørbar vei, for eksempel at det skal være strødd, at det skal være måkt og så videre. Mm. Men det er ikke noe nytt. Altså, det står jo i renovasjonsforskriften fra før. Ja. Og det er jo sånn at snør det, så må du på en måte gjøre det tilgjengelig, da. Altså beholderne tilgjengelig og uten fare for liv og helse for renovatøren, ja. Som kommer på besøk. Ja.
Og da ikke det ut etter å spikke flis og gå med tomstokk og si at nei, her var det akkurat en centimeter for mye snø. Nei, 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 altså, absolutt ikke. Det ikke det som var tanken bak nei, det. Nei, det ikke det. Og så ser vi jo det nå at, at i det brevet så ser det ut som at det ser kanskje ut som det det vi har tenkt å gjøre da. Mm-hmm. Ja, sånn, det på står, Facebook var det sånn jeg oppfatter. Ja, for det står krav, og det står ikke at, at det er en veiledning når vi skal ut og se på veier. Da. Mm. Og vi gjør det fordi vi vet at det er noen veier som vi nå kjører som vi tenker at har for dårlig standard. Mm. Og det er de vi ønsker å gjøre noe med, ikke der hvor ting fungerer. Så fungerer ting i dag på en god måte, så kommer det ikke til å skje noen endring med det. Ja, så det er ikke noe sånn, der, sånn som mot øst, altså, vi har forstått en ikke-gardsplan, det er glatt da. Jeg er ikke den råeste på strø, for å si det sånn. Nei, det må det bli, vet du. Den er ganske flatt der, så jeg tenkte, jeg har kjørt nok lastebil også, hvis vi ikke får til det, så skal jeg hjelpe dem. Ja, det. Men det er ikke sånn at de da slutter å snu inn på der, på en måte. Det er ikke, nei, så lenge det er en plass som er helt grei å snu på, for den type biler som vi kjører, så skal vi jo fortsette å kjøre der. Ja, ja. Og hvis det er sånn, ja, at det er litt tvil om det, så skal du også få en beskjed fra oss. Altså, da kommer vi til å sende brev og si at ja, det mangler et eller annet. Da. Ah, ja. Og hvis du kan utbedre det, så henter vi som vanlig hos deg. Men ja. Søppelkjøringen, altså, det som er liksom litt sånn magisk der, er jo at det er jo en sånn typisk ting som jeg er totalt avhengig av. Mm-hmm. Og vi har aldri skryt av. Mm-hmm. Men kommer det for seg til deg til pjøkkel, folk hører det. Det er, sånn, det er litt sånn utilgivelig oppgave på en måte. Det blir som postmann liksom, og så han er der ganske mange dager i løpet av året. Men er den ene dagen han ikke kommer eller avviser, så ringer vi og så er vi på liksom. Det er en jævla postmann, nå har han ikke vært her. Ikke? Så, men det er ikke sånn at du på en måte byr dem på kaffe og kaker ellers året. Neida, men det er faktisk folk som skryter også. Ja, altså, og det er ja da, og vi har renovatører som får konfekt i jul og sånn, så det er vel kanskje mer at det syns bedre det som ikke er bra enn ja. Det som er bra. Ja. Så, sånn at det er mange kunder som jeg tror setter pris på at renovatøren kommer også. Ja, men det er veldig fort gjort å glemme dem. Ja. Altså glemme å sette pris på sånne ting, for det er noe du tar som en selvfølge i samfunnet. Mm. Men det er jo folk som er oppe tidlig om morgenen og dreier rundt på søpla våre. Mm. Og tenk deg på sommeren, 35 pluss og bleier og så videre. Mm. Så de tar jo kule for teamet da, for å si sånn. Ja, ja. Så det er jo lov å sette litt pris på dem, ja. Tommel opp da. Absolutt. Men jeg tror det har litt grann med det at det er jo en tvungen tjeneste. Altså du kan si du har ikke noe valg. Du nei. Må på en måte få oss på døra da. Ja, ja. Du kan heller ikke si at nei, men jeg vil ikke bruke Sirkla, jeg vil heller bruke NN. Nei. Så jeg tror at det har litt sammenheng med det også. At det, og det er jo det skal vi ha respekt for og være klar over da. At ja. Vi har den rollen vi har. Og, så det er viktig for oss at vi er litt ydmyk i forhold til de behovene som kundene våre har, faktisk. Mm. Men Dexen eier biler, eller? Vi eier bilene, ja. Eller, ja. Så det er ikke sånn at jeg på en måte legger ut transportruta på anbud for selskaper som kjører for dere? Nei, vi gjorde jo det tidligere. Ja, det har vært litt kokosid, men var det ikke det? Ja, så det var jo når Renault Norden vant anbudet her, og så ble det jo masse støy rundt det, og så gikk det jo konkurs. Mm. Det var jo en konkurs som rammet store deler av landet. Ja. Og så hadde vi en midlertidig kontrakt, og så ble det gjort en vurdering da, hvor vi da valgte oss å ta det over selv. Ja. Men det er jo fortsatt sånn at bilene er jo, kall det arven fra Renault Norden. Ok. Jeg har sikkert 10 år og bare lakket om at. Ja, ja, det er riktig. Sånn, og det var jo måten å gjøre det på. Tidens kontrakt for samblås og sånn fonderingsselskap. Ja, kan du si det sånn, ja. Fikk litt å drive med. Ja, ikke sant? Ja, og det, ikke bare her, vet du. Nei, og det skulle sikkert skje med en gang også, tenker jeg. Sånn der, ja, det ble i hvert fall gjort ganske radig da. Ja. Nå må jeg tenke meg, for egentlig så folierte vi jo de bilene der Renault Norden begynte, vet du. Ok, ja. Ja, for det at ja, det er jo, da, de er jo profilert.
Selv om det andre som eier dem, så det profilert. Ja, men jeg synes det var noe annet farge på dem for ikke så alt for lenge siden. Altså. Jo, men vi har hatt noen sånne reservebiler. Okay. Som vi, gamle biler som vi har valgt å ikke profilere, fordi at vi har visst at de skal vare veldig kort tid. Ja, okay, okay, ja. Så det litt sånn økonomisk tankegang oppi det, vet du. Ja, ja, der kom tankekaren inn. Ja, ja. Ja, ja, men det, jo noe, det koster noen kroner å foliere og ordne sånne biler også. Det gjør det, vet du. Mye arbeid. Mm. Har du trua, eller? Ja da, jeg har trua. Jeg tror så, at folk blir fornøyde etter hvert. Ja, det tror jeg, absolutt. Ja. Så vi skal jo prøve å gjøre dette her på en god måte. Da. Eller, og det klart at noen vil jo sikkert tenke at det her er en dårlig løsning enn det var. Men jeg tenker primært på det at det skal gå fra 30 til 3 meter. Det er jo noe som folk skal vende seg til det, va? Mm. Selv om det går greit i de andre kommunene, så er det jo noe nytt her. Så det kommer til å ta litt tid. Mm. Men så er det også mulig for de som vil ha en bedre service. De kan jo kjøpe seg en bedre service. Kjøpe. Ja, ja, men det er noe som heter serviceabonnement. Sånn at du kan få hentet det. Hva koster det sånn da? Sånn tidligere. Ja, sånn som, sånn som reglene er nå da. Det er for jeg sier, altså, for dette er jo gebyrregulativet til kommunen. Ja. Så koster det 47 kroner per meter. Ja. Per år. Per år, altså ikke per, ja, per gang. Det er ikke hver gang du kjører en meter, nei. Så, ja, så det er det. Så du kan si at det har gått fra å være et spleiselag da, til at standardløsningen er 3 meter, og så hvis du vil ha mer enn det, så må du betale selv. Utfordringen er jo tante Olga som bor oppe i Brummen, ja, og har en sånn lang vei inn, ikke sant? Mm. Og så litt dårlig til bens. Og så skal hun begynne å styrte og dra på så der, søppelkassen sin i midtvinters. Mhm. Dette er jo sånn, jeg skjønner jo at de reagerer, og jeg skjønner at barnebarn og barn, de vil jo reagere dumme, for da vet de noen som får høre det, ikke sant? Mm. Det er opp å ta Olga da, og så dra frem bøtten hennes. Mm. Så er det sikkert litt der som også skremmer folk da. Ja, det er klart det. Altså, det er jo en endring, og men det er, i hvert fall abonnenter da, som har nedsatt funksjonsevne, mm, de får fortsatt hentet inn til 30 meter. Åja, oh, så hinker det litt. Så. Ja, du må ha en legeerklæring da, så du kan ikke komme til oss og hinke. Nei, du må ha en legeerklæring, så, ja, sånn at, men det er en ordning som også de andre kommunene har da. Ja. Men så kan jo de som da ikke har nedsatt funksjonsevne, de kan også kjøpe seg den tjenesten. Ja. Det er egentlig det som er forskjellen. Hvis vi skal oppsummere litt da, så er det at det brevet som ble sendt ut, der kusser den i etterkant at ordlyden kunne være litt ernsløs. Ja. Ja. Og, men så søppeltrytta kommer til å gå sånn den går nå i dag, men ekstremtilfeller der det på en måte er fare for ferdsel, eller altså er veldig, veldig vrient å komme til, så må den på en måte forholde seg til den 3-meter-regelen. Eller eventuelt... Det var ikke helt... Ikke det? Nei, du kan si det er to litt forskjellige ting. Ja. Alle må forholde seg til 3-meters-regelen. Ja. Sånn at... ja, ikke sant? Ja, ja. Hvis du har hatt beholderen din på 15 meter før da, fra kjørbar vei, så ja, må du flytte den til 3 meter. Eller du må betale for å få endt om 15 meter. Okay, ja. Men den diskusjonen om kjørbar vei, det, ikke sant? Det er på en måte to litt forskjellige ting. Ja. Men kjørbar vei går ikke som gårdsplass på en måte? Vi kan snu på gårdsplass. Ja, okay, så ja, lenge det er greit for deg. Ja, ja. Og det egner seg å snu der. Ja. Så det er på en måte 3 meter fra der bilen stopper. Ja. Og snur, eller eventuelt kjører videre, da, avhengig av hvor du er igjen. Ja, ja. Mm. Men da, hvis du skal drive disse her, for da kan du på en måte si at du kommer kjørende nedover, du skal videre nedover, kommer inn på gårdsplassen minst, det er god plass å snu. Men da, i teorien, så lenge han skal videre nedover, så vil han kanskje ikke inn og snu der. Da, da vil han på en måte stoppe på veien, og så skal vi være 3 meter fra den veien, eksempelvis. Da. Mm. Så det må jo... Dette her er det rom for diskusjoner. Her er det mange varianter. Ja. Men det, for å si det sånn, det er jo også litt av grunn til at vi kan ikke si fasiten for alle folk på telefon. Nei. Poenget er at vi må ut, og så må vi bli, vi sier jo til kundene at du må sette bolleren på 3 meter når du har fått den SMS-en da, som du skal få. Mhm. Og hvis du ikke har gjort det, så kommer renovatøren til å sette ned en beholder ditt og si at da sier vi at det her skal du få hentet. Ja.
Og så kan det hende du ikke er enig i det, så da, da får vi et brev fra deg hvor du sier at hallo, jeg er ikke enig i den vurderingen dere har gjort der, så må vi behandle det. Skjønner. Så det sånn det skjer. Ja. Og da vil jo de her litt sånn, kanskje spesielle tilfellene, og ja, det kommer til å dukke opp en masse ting som ikke vi har tenkt på. Det, det er jeg helt sikker på. Ja, for det sånn at de kjører på, altså, klart, jeg skjønner jo at dere skal ikke definere det så firkant, da, men det blir sånn der, når han hovden oppe i nybygden her, da, da må jeg trille søppelbutten ned i Brumunddalen da. For å få kjørebærmeier. Ja. Ok, jeg vet ikke akkurat hvor det er, men... Ja, men oppe i nybygden begynner å kjøre på, så sier jeg, nei, det er jo ikke kjørebart noen stand der, ikke sant? Sånn per definisjon. Nei, men det er jo det at du må gå an og kjøre de renovasjonsbilene vi har. Ja. Og i de tilfellene hvor folk velger å kjøpe et serviceabonnement i tillegg da, til standarden, ja. Så kan det godt hende at det blir hentet med en liten varebil i stedet. Ok, altså ja, det blir tilpasset å kjøre. Ja. Og det er nettopp det at vi, da må vi gjøre en annen type ordning hvis, hvis det, de ikke går inn og kjører deg med renovasjonsbilene. Mm. Så det, det har jo noe med det å gjøre. Mm. Mm. Det ordner seg nok. Ble det klarere da? Ja, litt. Ja, ja det, altså det viktigste er på en måte at vi kom, at, skjønner at det er ikke så firkantet som du så ut til. Det er riktig. Ja. Mm. Det er en tilpassning over tid på en måte. Altså, her, her er det bare å tilpasse, og så er det i stedet for at noen skal være med på spleiselaget, for de som på en måte velger å ikke stelle stand vegen eller et eller annet, så blir det kanskje litt mer rettferdig. Mm. Sånn at ikke samme prislappen blir uansett da. Nei, det skal det jo ikke bli da. Nei. Så vi vet jo ikke akkurat hvordan, hvor mange steder som blir flyttet. Da. Altså, gå fra 30 til 3 meter, det er jo det som skal ha den økonomiske effekten. Mm. For det, der det er 30 meter, så dreier det seg veldig mye om at renovatørene går 30 meter. Da. Mm. Ikke sant? Ja, ja. Mm. Mens den der med kjørbar vei dreier seg mer om sikkerhet. Ja. Så det er som to litt forskjellige ting. Ja. Men begge deler vil jo ha en økonomisk oppside, og det er jo det som er grunnlaget for, den beslutningen som er tatt i kommunen. Tenkte jeg overvekt av oss og gutta, sånn at dere fløg alle disse 30 meter. Ja, du synes jeg skulle ta det ansvaret. Ja, men tenkte, det sier et og sikkert sånn hester, dette er ganske fysisk arbeid. Ja. Og slutte å ete som en hest, så når natta gjør de ikke det, men slutte å flyke det. Du, det er godt du sier, for det var et tips jeg må ta med og se hva vi skal gjøre med det. Kommer til å få hjertelig kostnad i sånn byttige arbeidstøy, vet du. Ja. Det hadde vi ikke tenkt på, ikke der tenkt ser, på. Du. Ser du. Det er alltid masse noe. Ting vi ikke har tenkt på. Jeg hørte en som nevnte på det med forhold til med tvangsregistrering og identifisering av søppel, og det må vi også prate på. Ja, på dynga, som vi kaller på det. På Gårdesolmen. Ja. Ja. Mm. Hva er det for noe? Skal du stemple med hver gang jeg er og lever avfall nå? Det blir jo nesten det da. Ja. Hvis, bortsett fra en litt mer moderne teknologi. Ja. Mm. Nei, men det er på Gårdesolmen nå. Der innfører vi adgangskontroll. Ja. Forhåpentligvis fra 2. mars. Det er det vi har sagt. Ja. Så hvis vi er sikre nok på at alt fungerer som det skal. Hvis ikke blir jo bommene bare stående oppe, så det er ikke noe... Det vil ikke medføre noen problemer for folk hvis det, vi ikke er helt i mål den 2. mars. Da. Nei. Men hva er poenget med det? Nei, altså, det er to hovedgrunner. Og det ene er at vi vil vite at de som får bruke stasjonen, sånn som du får da, altså ja. Hvor du bare betaler for restavfallet, ja. At de faktisk har betalt renovasjonsgebyr. Ja. Ikke at du har betalt det, men at du er abonnent. Da. Ja. Så det er en kobling der mellom det adgangskontrollsystemet og abonnementsregistret. Ja, at det da ikke er et digert snekkefirma. Ja, også, for det er de som skal betale en annen pris. Det er enten næring eller folk som kommer fra andre kommuner. Ja. Og da vil vi jo kunne identifisere da, hvem som skal betale. Betale en annen pris, så du slipper å være med å betale for dem. Ja. Så det er den umiddelbare effekten av å innføre det. Og den andre tingen, det er at vi har jo veldig lyst til å teste ut om vi kan ha åpent med veldig lite bemanning eller ingen bemanning.
Vi snakker ser det. Vi åpent 24/7 eller? Jeg vet, vi har ikke akkurat diskutert det enda, men jeg vet jo sånn som i Danmark så jo alle mulige gjenvinningsstasjoner for eksempel åpne på søndager. Og vi tenker også kanskje vi skal være kunne komme eller åpne klokka 7 om morgenen, så mens betjeningen kommer klokka 9, ikke sant? Men da vi jo nødt til å ha et system som identifiserer hvem som der. Så det de to hovedgrunnene til at vi gjør det da. Så visjonen da at du skal ha et bedre tilbud i åpningstidene? Ja. Ikke for at du skal finne ut åkensen hev søpla der, åkensen hev der. Nei da, og så kan du se, sånn som det på gjenvinningsstasjonene i dag, så hvis du leverer restavfall og betaler med kort, så har du en registrering der. Ja. Akkurat som alle andre steder du betaler. Ja. Det som vil være i tillegg her, det at du registrerer deg jo inn på stasjonen, så det betyr at man kan jo, nå har vi sagt at vi sletter de opplysningene hvert nyttår, men man kan jo da på en måte vite at man har vært der da. Ja. Men det er jo ikke noen registrering på hva som blir levert. Nei, nei. Så det er ikke noen kobling på det. Det er at du har passert porten inn, egentlig endringen da. Hva det som rører seg i avfallsbransjen om dagen? Hva siste nytt, og hva skjer? Hva kan vi forvente oss? Mer fokus på ombruk. Ja. Der har du jo butikker nå på nye stasjonen deres. Mange butikker var det? Det 5 som skal åpne 18. april. Ja. Og det det er plass til. Da. Det det er plass til. Og da driver de og rett og slett plukker i skattene, pusser opp igjen og setter i stand og videre selger. Ja, sånn kort fortalt det de gjør. Ja. Og så kan de i tillegg, så vidt jeg har fått høre, så kommer de også til å kunne tilby tjenester. Da. Altså, for eksempel så det en som kan reparere gressklippere der. Ah, genialt. Og han vil også kunne ta imot gressklippere som skal repareres. Da. Og det jo også noe som skal drive med opppussing av møbler og litt sånn, litt elektronikk og sånn forskjellig, så i hvert fall det de har sagt så langt da, det at de etter hvert også vil åpne for å kunne ta imot det, og det jo kjempebra. Ja, genialt. Du må ha jo dellager ut av noen av verden, du skal reppere gamle ting. Ja, vi får se da. Nei, men i hvert fall så det jo veldig positivt. Så, ja. Men i hvert fall ombruk, det en ting. Mer avfall blir klassifisert som farlig avfall. Ok, så blir omklassifisering der? Ja. Hva det som blir typisk farlig nå? Ja, det vet jeg faktisk ikke hva det neste som kommer blir. Men det stadig ting man finner ut at det har litt miljøgifter i seg på en eller annen måte. Det akkurat som, jeg på å si det en gang sånn PCB kom, så trodde man vel at det var et fantastisk stoff, og så fant man ut etter hvert at det var det jo ikke det helt tatt. Og det vil vel være noen sånne tilfeller nå, selv om man har blitt flinkere til at man tenker at da har vi laget et kjempebra produkt, og så viser det seg etter hvert at avfallsbiten av det var ikke så bra. Så bra som vi hadde regnet med det. Så, sånn at det en trend som kommer. Tenker at det blir mer industri altså rundt det. Mer profesjonalisering av hele bransjen. Og, dette har jeg litt sansen for, at du på en måte ser om du klarer å få en økonomi av avfallet. Det litt spennende. Ja, og det, hvis det går som alle sier, så blir det jo mangel på ressurser i verden, og da vil jo også de ressursene som kommer ut fra avfallet få en positiv verdi. Så klart. Ja, ja. For det følger jo det. Ja, ja, ja. Så, men det skjer jo fryktelig mye spennende på den ombruk- og reparasjonfronten. Altså, en ting jo det vi driver med, men tenk på sånn, denne appen som heter Good to Go, for eksempel, ja, som er mat, ikke kast mat. Har du prøvd den? Jeg har prøvd den, ja. Ja, jeg var innom en kunde, og så hadde de noen sånne fine matpakker, så liksom makene til jordet til folk, tenkte jeg. Ja. Var det 30 kroner du betalte eller noe per påse? Eller? Det var ganske genialt. Ja, så det popper opp veldig mye sånt. Kjolebytte, utleie av klær, for eksempel. Aha. Ja, det er jo, nå husker ikke jeg navnet på det, men det er jo noen nå som, hvor du kan leie ut ballkjolen din for eksempel, altså din private ballkjole da. Så det skjer veldig mye sånn, det er vel den delingsøkonomien da, så at det blir mer deling av ting. Og, Ja, tenk på å leie en dress, det er jo, altså,
Det de gånger du går i begravelse skal finne dress, og så passer jo den aldri alt, for vekta er jo opp og ned og alt og frem, ikke sant? Jo. Så går det seg og kjøper deg en ny dress, og så henger den i skapet til neste gang, når det er noen som skal gravlegges da. Ja. Nei, så det er mye sånn, og nullutslippskjøretøy og... Ja. Har du gjort deg noen tanker rundt batteribiler du, eller? Om det er smart eller ikke? Ja. Nei, jeg har ikke det. Har ikke det? Nei. Dette Men, er litt spennende å se og hvor vi ender den. Ja, altså du kan si at... jeg forholder meg vel til håper å si mainstream, ja, så hva som er den mest anerkjente tanken om ting er bra eller dårlig. Mm. Så per nå så tenker jeg at det er bra med batteridrevne biler. Da. Mm. Og så er det jo en utfordring i andre enden. Ja, for da er det en og frem for til utvinning av batteriet ditt. Men, ja. Men det er jo litt tilbake igjen på det du pratet på i sted. Liksom. Altså, du starter en prosess og kan si at om batterikjøretøya. Mm. For meg nå så tror jeg ikke det blir aktuelt med en batteribil foreløpig. Men jeg ser jo at det utvikler seg. Det kommer jo stadig nye innovasjoner rundt dette der. Mm. Så i det tempo de driver på nå og jobber i den retningen der, så føler jeg meg ganske trygg på at det kommer en god løsning for både bruker og miljø. Ja. Vil jeg tro. Jeg tenker det er noe sånn uttrykk sånn at man er teknologioptimist. Ja. Ja. Og det, jeg tenker at det er litt det. At mye... Det blir utviklet teknologi, det blir innovasjoner når det er utfordringer. Ja. Og ikke minst økonomisk mulighet til å ha noe økonomisk vinst i det, for da trekker du også til deg de der glippinga som faktisk gidder å bruke tusenvis av timer på å skape noe nytt. Da. Mm. Og det er det som er litt spennende med den gjenvinningssaken der også, på en måte, at det er gjenbruk. Da. At dere åpner opp en ny... Det går sikkert ikke mange år før det kommer noe med en knallidel som dette kan vi faktisk gjenvinne og selge til Kina for det slags. Ja, det er det jeg tenker. Altså, det blir flere og flere som kommer til å prøve å finne altså, økonomiske vinst da, ved å utnytte det som er tradisjonelt avfall. Mm. Jeg tenker på det, altså, hvordan begynte avfallsbransjen? Den begynte med nattmenn. Gjorde det? Ja, det var de som kom bakveien og hentet døde dyr, tømte utedoer. Ja. Det er på en måte starten på avfallsbransjen. Da. Ja, det var ganske dørt i bransje, tror jeg, i starten. Og det var sånn at rakkerungene, det var ungene til renovasjonsarbeiderne. Ja. Så på et tidspunkt så ble det også laget en lov om at det ikke var lov til å mobbe rakkerunger. Da. Var det? Så jeg tenker sånn, som du var inne på i sted, med kall det omdømme da, til renovasjonsarbeideren, så tror jeg altså det ligger noe... Altså det har en historie her. Det tar tid også å bygge omdømme i forhold til den jobben, den fine jobben som de gjør. Da. Ja. Ja, det var bare en liten digresjon jo, da. Ja, men det er litt gøy da. Det er liksom, alt starter jo med noe. Ja, ja. Og det, men med gjenbruk, altså, ja, da er det ganske mange år siden, kanskje 20 eller et eller annet. Jeg drev og kjørte lastbil i Oslo når jeg var yngre, og så satt jeg og kjørte sånn Fox, en gravmaskin med sånn klo og magnet på, og så sorterte søppel, for nå husker jeg fader ikke hva det firmaet heter, men det var på Alnabru. Ja. Og der kom inn det mest utrolige. Det var liksom spennende å komme på jobb. Jeg husker bare liksom, noen ganger så kom det liksom bare kassevis med nye Nike-sko og alt mulig, liksom, ting som ble kastet. Mm. Altså, det var helt utrolig hvor mye spennende det var. Så du fløy rundt der sånn skrotkalle da, og plukket litt. Da. Ja, ja. Må gi seg, ellers blir garasjen full av alt mulig ting du aldri får bruk for. Ja. Men jeg husker det lot meg overraske hvor mye fine ting som ble kastet, som egentlig kunne vært gjenbrukt. Da. Det ser vi nå. Det, ja. Det er jo en av grunnene til at vi har gjort det vi gjør på Gårdåsholmen. Mm. At vi har sett hvor mye bra som kommer inn på gjenvinningsstasjonene. Mm. Til tross for at det faktisk er en del som driver med ombruk og gjør en god jobb der allerede. Det begynner å bli en del sånn loppis nå. Ja, så det er mye altså. Som, det er loppisen sånn i gaten på Hamar. I Strandgata, ja. Ja, der er du på plass, sikkert. Ja, vet du, det er kjempebra. Altså, også så koselig. Ja, altså det er så bra at noen tar et sånt initiativ og får det til. Mm. Men det minner meg jo om at når vi skal åpne denne kretsløpsparken offisielt, da, 18. april, så er også det starten på en miljøuke.
Og da blir også, som skal gå i alle de fire kommunene da. Mm. Men da blir det også loppemarked, oppstart for loppemarked i Strandgatesesongen da, i forbindelse med den uka. Så. Nei, jeg synes det litt slitsomt at det blir kjøpt så mye sånn, for det blir fullt hjemme til slutt. Men, det blir fullt hjemme. Ikke sant? Så jeg sier en ting inn, en ting ut, ferdig. Ja. Moderne er jo, har jo svart belte å gå på loppis og finne sånne skatter. Men hun er jo glad i antikk og sånn, så hun har nok et godt øye for det, men jeg tror altså, hun storkoser seg med å gå liksom og snoke da. Men i Strandgata, altså det der... Det var utrolig koselig. Mm. Altså sånn der med alle folka og det er litt kaffe og folk, altså, ja. Unga finner skatter da. Mm. Barbie-dokker og skor, altså det er masse. Så for unga så er det jo helt konge. Mm. Det er litt spennende. Så veldig kredd der da til Linn Byberg. Linn Byberg? Ja. Ja, som satt i gang det. Stilig. Mm. Vet jeg var faktisk, da var ikke gamle guttene, jeg hadde loppemarked, eller sånn loppis i gågata på Hammar, så kom avisa, det var jeg og en kompis da. Så jeg har vært at Oldeborg hadde alle fått ting da, så stod vi og solgte, og så lurte vi hva liksom, penger skulle gå til da. Mm-hmm. Hammar-Martin. Hammar-Martin, ja. Vi solgte, vi skulle ha penger til å kjøre karuseller. Ja, men det er bra det. Ja. Så vi var kreative da, dere solgte alt mulig gamle vaffelgjerd og alt som var da, for da skulle vi kjøre karuseller da. Ja, ja, ja. Så det ble mange runder på Hammar-Martin da. Det. Det er bra. Ja. Mm. Nei, det er litt stilig. Det er morsomt å se at og det er jo forferdelig mange ting du går ned i hjembruket. Mm, det er det. Har du noen personlige visjoner de neste årene? Personlige visjoner? Ja, om søpplevisjoner, alt jeg må si. Nei, du vet at vi er jo en stor milepæl nå egentlig. Ja. Når vi åpner på Gårdåsholmen, altså når vi har den offisielle åpningen. Vi har jo drevet og planlagt dette her i årevis. Ja. Så for oss nå, og da gjelder jo det for meg også, så er det jo hva blir det neste nå? Mm. Altså, hva skal det strategiske arbeidet bli fremover nå? Hva er det neste vi skal oppnå? Altså, det skal jo lages en ny avfallsplan i år også, for kommunene. Kanskje det blir en del rundt dette her med nye ordninger i byen, for eksempel. Altså, der det er tett bebygd. Mm. Hvordan skal man lage gode ordninger der, da? Mm. Ut på her har det ikke sånn, ikke bare kraner opp en digger sånn goodiebag. Mm. Det er jo genialt. Ja. Og så tar det så lite plass, ikke? Du har det nede i bakken, slipper de store konteinere. Så jeg synes det virker som funker greit. Og så har vi et samarbeid rundt Mjøsa. Jeg kaller det rundt Mjøsa, da. Men nå er jo både Hadeland og Elverum med. Ja. Men Gjøvik og Lillehammer, tilsvarende selskaper som Sirkula. Ja. Vi har jo samarbeidet mange år. Ja. Så det her Mjøsanlegget hvor våtorganisk går, det er jo et resultat av samarbeidet. Okay. Vi har felles anbud som gjør at vi leverer restavfall på treørningen og tre returtere til Gjøvik eller Elverum. Mm. Og da kan vi også kjøre felles transport mellom de anleggene. Ja. Så du kan si at gjennom det samarbeidet så har vi gjort at det har blitt beholdt industri i regionen her. Skjønner. Så hvis jeg skal være litt sånn, tenke litt visjoner da, i forhold til hva jeg har lyst til å få til, så er det jo at vi klarer å få til enda flere sånne type samarbeidsprosjekter, hvor vi kan beholde avfall, tidligere avfall da, i innlandet, få til et eller annet som gjør at det blir industri av det her. Mm. Og da er det ikke vi som behøver å drive med det, for det er ikke det vi har kjernekompetansen vår. Men at vi kan være med å få det til. Være med å legge til rette. Ja. Ja. Så det har jeg veldig lyst til å få til. Da. Mm. Annet type fun fact også. Dere har jo en, sånn, en blå olympisk fakkel stående ved siden av anlegget deres. Den må du få lov til å... Ja, det er vår egen olympiske ild. Ja. Det er deponigassen fra det gamle anlegget på Gårdåsholmen som blir brent der, eller blir faklet da, som vi kaller det. Rett og slett gass som kommer opp av gamle fyllinger? Ja. Ja. Og tidligere så gikk det til oppvarming av postterminalen på treørningen. Ja. Men så knyttet de seg til fjernvarmeanlegget i stedet. Så etter det så har vi ikke hatt noe avtager på gassen, så da blir den faklet da, for da blir den jo, går det fra metan til CO2, så det blir en mindre farlig klimagass da, men er likevel ikke bra. Mm.
Så når, i det nye anlegget vårt, så skal vi jo bruke den gassen til å varme opp. Vi har det bare ikke på plass enda, så da slokker. Jeg vet ikke hva jeg skal si, ikke dessverre da, for det veldig bra, men da får vi ikke noe mer olympisk ild på Nei. Tomta, dessverre. Men veldig bra for miljøet og moro å få til. Og den kan holde varme i huset? Altså, beregningen nå tilsier at den skal kunne levere nok gass i hvert fall i 20 år til. Mm. Og da, har den, da blir det 50 år til sammen. Da. Mm. Så det klart at deponigass, det varer lenge. Mm. Du kan jo ikke slippe unna her uten at du må skryte litt, da. Men hvordan ligger det an her? Hvordan ligger vi an på innlandet med søppelhanteringen? Sånn. Vi ligger veldig bra an. Ja. Altså, jeg tror jo at her har man... Her var det mjøsaksjon for en del år siden. Folk så at det gikk an å gjøre en forskjell for hver og en. Mm. Tenker du den her husmoraksjonen med fosfatfri vaskemidler og sånn? Ja, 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 stemmer. Og da så vi at mjøsa ble jo redda. Ja. Så ikke så veldig lenge etter det, så ble jo da kildesortering innført i større og større grad i regionen her. Veldig tidlig ute i norsk sammenheng. Mm. Og senest i 2016 så hadde vi jo best materialgjenvinningsgrad i Norge. I, det er kult. Og det er jo innbyggerne her da, som sørger for at vi får sånne gode resultater. Og det er veldig gøy, og det blir lagt merke til ellers i landet, at vi er veldig gode her på Hedmarken. Så vi er litt sånn frontfigurer innen Ja, vi er det. Mm. Og det ser vi også nå med det nye anlegget, hvor vi da også lager en kombinasjon med ombruk for å vise hele runden at det er interessant da, i nasjonal sammenheng, det vi gjør. Mm. Mm. Men nå er det renovasjonsbransjen er en veldig åpen bransje, hvor vi lærer av hverandre. Mm. Mm. Sånn avslutningsvis, du har jo trøkket til litt. Du har jo lagt hugget på stabenbud, og altså du har jo følt dine drømmer og dine visjoner og ambisjoner. Mm. For de andre som sitter og hører på, hvis de har en drøm om å bli administrerende direktør i en sånn selskap som du er nå, eller et eller annet, har du noen tips eller råd på veien? Tips eller råd? Ja, skal vi se. Hvordan kommer den seg fram? Hvordan kommer den seg fram? Nei, jeg tenker at det er jo det personlige drivet som gjør at man kommer seg fram, tror jeg, nesten uansett hva man har lyst til å drive med. Da. Mm. Altså, det man har lyst til å oppnå, så er det jo å være motivert av å ønske å være med og bidra, ønske å kunne påvirke, se muligheter fremover som man har lyst til å få til. Mm. Det er i hvert fall sånn det har vært med meg, da. Mm. Men sånn som ja, nå da, nå har du vært litt i avisen igjent, og ikke, kanskje ikke i positiv forstand akkurat, men hvordan klarer du å holde motivasjonen til å fortsatt ønske å være med og forandre, for innimellom så får du jo litt kjeft. Ja, ja. Eller altså når du setter seg i en sånn posisjon, hvordan har du laget noen teknikker på å riste det av deg? Nei, jeg tror at det viktigste for meg i hvert fall, da, det er å vite at jeg hele tiden er opptatt av å gjøre en god jobb. Mm. Og så hender det at noe av det jeg gjør ikke blir akkurat sånn som jeg hadde tenkt, og kanskje jeg finner ut etterpå at jeg burde ha gjort litt annerledes, men at jeg hele tiden har hatt til intensjon og jobbet for at resultatet skal bli bra. Mm. Og jeg er jo opptatt av at det skal være bra for innbyggerne her. Mm. Altså, ja, du er jo ansatt av oss. Ja, helt riktig. Så jeg tenker at så lenge en vet at en jobber på og prøver å gjøre en god jobb, ærlig og oppriktig, så tåler en å få litt kjeft. Ja. I hvert fall opplever jeg det selv, at det er verre å få kjeft for ting hvis du vet at her var du litt lettvint på den, enn hvis du tenker at jeg jobber på og jeg har spilt med de korta jeg har. Ja, altså på en ordentlig måte da. Ja. Mm. Så bra. Så det tenker jeg at det er, da tåler den litt, da tåler den litt kjeft. Ja.
Hva skal jeg si da? Keep up the good work. Ja. Takk for det. Takk for at du tok turen innom. Setter veldig pris på det. Bare hyggelig. Hyggelig å være her, vet du. Så bra. Mm. Hva taler du? Det gjør vi.